Hei, hei folkens. Da var det en ny uke. Jeg er klar med bilgummet mitt. Skal ha en god økt ute i finværet. Hvis dere har øvelser som dere kunne tenke deg at jeg prøver, send gjerne en melding på Insta eller video på Insta, eller legg en kommentar. Det hadde vært kjempegøy. Bli med på økta, så får vi trimma hele skroget.